Takk, president. Det er nemlig sånn at det ikke er bare realfag som er viktig. For det er jo summen av utdanningstilbudene som skal bidra til at Norge når målene om et fortsatt internasjonalt og konkurransedyktig privat næringsliv. At Norge leder an i det grønne skiftet, bidra til en bedre eldreomsorg for flere i årene som kommer, og bidra til å inkludere flere i arbeids- og samfunnsliv. Og det er også summen av utdanningene som tilbys, som bidrar til at Norge er et godt samfunn å bo i, til muligheter for alle, at alle kan føle mestring og læringsglede, eller bli den beste versjonen av seg selv, som de ville sagt i Kompani Lauritzen. Derfor så er det viktig å sørge for at endringene i finansieringssystemet, som vi er enige om, ikke får utilsiktede konsekvenser for små og sårbare fagmiljø, for mindre institusjoner med et smalere fagtilbud. Norske utdanningsinstitusjoner skal fortsatt tilby kunst, musikk, design og arkitekturutdanninger på et høyt nivå. Derfor må det også i fremtiden være rom for å tildele nye studieplasser til utdanninger innen kunst, kultur, musikk, arkitektur og design. Det er en klar forventning om at de utdanningene som tidligere var finansiert over kategori A eller B, får vurdert behov for tilleggsbevilgning over statsbudsjettet. Når regjeringen er så tydelig på i sin prioritering av kompetansebehovet fremover og for støtte av Høyre, betyr ikke det at vi har glemt de kreative fagene og de mindre fagmiljøene. For vi vet at det må designere til for å utvikle universelle tilgjengelige digitale plattformer for alle innbyggere i fremtiden. Når vi skal øke bruken av simulering i sykepleierutdanningen, har designere en viktig rolle. Høyre vet at det må arkitekter til for å skape fremtidens bærekraftige hjem og bygg, og at det er arkitektenes kunnskap om konstruksjoner og materialer som gir byggene lang levetid, lave utslipp, og som kan konstruere dem sånn at materialene kan gjenbrukes og få lang levetid. Høyre vet også at det ikke blir mange demenskor uten musikkterapeuter. Vi vet at musikkterapeuten har en nøkkelrolle for å bidra til å gi barn og unge mestringsfølelse og trua på seg selv når de har det vanskelig. Og dessuten så vet vi at kulturskolen er en av samfunnets grunnsteiner og har behov for dyktige lærere som kan videreutvikle den fantastiske, inkluderende arenaen som kulturskolen er. Som ellers i samfunnet er det behov for alle, og vi skal bidra til å sikre at alle har mulighet til å vokse og videreutvikle seg i tråd med samfunnets behov.